Jeg vet ikke kommet til god til Almáttugi Nr. 12. Og jeg sier Arne med ferdig i Nýggja testamentet og hitja mer etter utvelgingen, så vil jeg vise nekra firemynder som er suttja i Saul og David. Vi visste jo at en løyare, en konkur, skal hava, han skal kvila i Guds nai, og i Guds frelse. Og nummer 2, han skal også kvila i Guds suverenitet. Han må suttja at Gud er allmåttigur, og det skal gjøre sånn som Gud vil til. Og vi har langt å se at Saul, at han ikke kviler i nøyene, så han vil blukka Gud, og han gjør enda det som er skrøft, at han offrar bare det som presteren kunne gjøre. Og jeg visste jo også at en løyer er ikke en som ikke gjør feiler, men han må vite hva han gjør til han gjør feil. Han må kvile i gode. Og dette synes jeg vet også i David. David kviler i gode, og han vet hva han skal gjøre til han er sinta. Han gjottar, han har en sundesår hjärsta og en sundesår en anda, og han gjottar det for god. Så det er måneden. Men det som vi nu skulle søke til er at Saul ikke ser Guds allmått og ikke kviler i at det må være bæra og på Guds vilja. Det må ikke blandas vi okkara verskon og tja gode. Dette ser han ikke. Og det er også gjør det at han blir vrekaver som konger. Han kan ikke være en løyere, ja. Så hvis vi får hitje etter tog nå, så skulle vi fære inn og vi fære nok så kjøtt i jøkken da. Vi råkker vi kjenne nekka som ting noen, bare minne av det atter. Og vi fyrir Samuels bok kapittel 15 og vers 2. Her er det at Saul fær under på fra gode. Og vi leser vers 2. Så sier Herren god til skærene. Legg mest litt uttrykket Herre god til skærene. Han som ræver i rødlen. Jeg skal straffa Amalek fire til, og han gjør til Israel, at han forreier til venen. Ta jeg til kom ut ur Egyptaland, så jeg tar for lengt etter togene. Nå er togen kommet, der Gud skal straffa Amalekittar for disse synd som de har gjort. Vers 3, heter bøyen. Fær nu og vinn sigur av Amalek, du skal slå av i bannet tøyr, og alt ut av øya. Spær til ikke, legg mest til, du må ikke spære av oss ned, men drepa i menn, kvinner, bøtten og brøstabøtten, neid, seier, kameler og esel. Etter grøybo, fær ut og gjør etter, to erst selv om Gud så renor, så vil jeg bruke te til at vise min suverenitet. Nå er tøyen kommet til at han skulle straffas for hese synd. Og i vers 8 og 9, ta sutja vid at han aktar ikke. Han spærer småfeie og det beste av det. Han dreper heller ikke kongen. Men så leser vi i vers 13 at Samuel kommer til han. Vers 13. Da når Samuel kom til Saul, sier Saul ved han, Herren signe til, jeg har hilde på Herrens. Det første han sier, da han møter Samuel, jeg har hilde på Guds, jeg har gjort det som Gud har sagt. Så han har nok ikke rønt mjøl på seg. Og selv om det var et Samuel, var det alltid at han ikke rakte. Men han røyner han. Legg mest til, vi leser vers 1. Så sier Samuel dette. Men Samuel sier, hva er dette for hjelm fra småfeie og ljauar for øyremunnen? Og hva er dette for neitabeljan og i høyre? Så han røyner han bare. Og så sverar Saul atter. Saul sverar, legg mest til, tøyr, ikke jeg. Tøyr tåg og til, vi fra Amalekitton, følge sparte det beste av småfaunen og neidene, til at offra til Herren god tøyn. Det er nok så interessant han sier god tøyn. Men hitt hava vid slie vi vann. Så sutja på en veien at han røyner at rettvisgjør seg selv han her. Han røyner å kasta skiltene ivor og hinar. Men ta det at Samuel i 16. verset sier hetta vi Saul. Legg mest hva han sier her. Samuel sier, ta et hu, altså Saul, varst lytil i egnon eion. Gjørdes du hødd iver 18 Israels. Så hva det Herren krever av folk som man skal bruke, at de skal løye, du skal være lytil ut av sjølven. Og Herren salva til kong iver Israel. Hette det vekra. Du skal være lytil ut av sjølven, og du skal øttast Herren. Vers 18. Og Herren sendte til av sted og sier, fær og sla hesa syndara, Amalekittar vi banne,
og berges vi tar, inntil du har gjort enda av tøymen. Han minner han atter av, du har finnet bå fra gode, til ikke til at båen ikke var grøy nok, du visste akkurat hva du skulle gjøre. Men legg så mest til vers 9, så sier han vi igjen. Kvoi akta du ikke år herrans, men kasta til iver herfongen og gjør det til som ønt vær og i egen herrans. Sørst du, han setter han i spørningen, hva det vel du har gjørst? Så leser vers 20. Men Saul svarer Samuel, jeg hevi akta år herrans, og færen løyena og i herren sendte meg. Jeg hevi tidsi Agag, kong Amaleks, vi heier og slie Amalek vi banne. Så han røyner at rettvisgjøre seg sjálva. Jeg hevi gjørst det, sørst du ikke, ok, til å lute fra vi ikke på en, men jeg hevi vel, færen til veien og jeg hevi gjørst det, så dette her du kan ikke kreve mer. Og så leser vi også grunden til hva han gjør. Vers 21, hvor han gjør det som han gjør det. Men vers 21, men folket tog av fungene, småfælen og neitene, det beste av henne bannlysta til at offre til Herren godtøy og i Gilgal. Sørst du, hvor det at han ikke gjør dette her? Så du vil sitte at han hever ikke gjørst det rette, men folket tog av fungene og smafe og neitene og det beste av henne bannlysta til å offre til Herren godtøy i Gilgal. Det vil si han folket noen til vildar. Det som kommer utrolig interessant fram her, det at han møyra, eller gusses her, bensje for folket så han gjør tøymon til vildar, så han bryter til bøye, som han verilig finner fra gode, så at han kan bære folket til vildar og være gode til vildar. Men dette gonger ikke. Dette gonger ikke. Dette kan god ikke bruke til nækka. Legg mest til, dette ikke bare en feiler som han gjør, men han får direkte i møte tog som bågods og som Guds ras sier. Og det som nemlig halte vi hæsson, det det som så alvarsamt. Vi så ikke øyne hettar som hender ut det, at nek de færa borster fra tog, som jeg har tås oss nek om, god rettvis og god døme sint, til ønske måneder av gamle nødja testamentet god matdøme sint, og tog må vi prætka sint, vi må prætka døm, men folk færa og i møte tog, og til sier, ja, men folkene vil ikke høre dette her, de vil bare høre om nøye og firekjøving. Men hva galt her? De gjør det som skøft og i egen herrens, og de vil være falske til vildar og øsne gode til vildar. Sånne løyere tar jo snakk sagt og bruklige. Du tar for imot tog som år herren sier, og så gjerne få til seg alvars og anmenningsene at hva herren virkelig vil heve, og da leser vi det 22. verset. Men Samuel sier, man herren letja lukka mykje i brennjoffer og slateroffer, som i luttene for i år i herrens. Så du sier at du vil offre hese her enn den seien som var bannlyster, som ikke skulle være. Du vil heller offre han til herren. Ja, men halt ærlig, hva det må være verst, Saul? Luttene for i år i måneden, etla at du heller at jeg vil gjøre en æra gøy kjær for gode og hoppa Guds vilje om. Det gonger ikke, ja? Så leser jeg fra 3, vers 22, men Samuel sier, men Herren letja lukka mykje i brennjoffer og slateroffer, som i luttene for i år i herrens. Hette det som kommer nummer 8. Han sier videre, nei, luttene meira verst enn slateroffer, og at lusta etter meira verst enn vekra fite. Dette kan ikke sies meira klart. Det nek meira og betur av vera lujen, til som Gud sier. Og en løyere må hava hendan holdningen til det. Han må ikke bare fære og gjøre det som han heldur var best, og planlegge etter som han heldur. Og det er det som er så alvarsamt. Men vi får mer å vite. Hvor så alvarsamt dette her at ikke gjøre etter år i herrens, og gjøre det som vi heldur var best. Så sier han vers 23. Tui, hette konsekvensen ikke vilja akta. Tui ikke vilja akta, det ganta sint, og å være sjálvreien at dyrka avgodar. Det er nok stekker han og løt. Nå legg mest til hva Herren sier vi han. Det som Herren sier vi Saul her, til at ikke vil jeg akta meg til en ganta synd. Nå at ordet ganta synd kan være synder riktig omsetta. Danska sier
spådomsånd, og flere av dem skulle si rebellion. Så dette ordet er ikke ringt, dette rebellion, dette opprørstor, dette er en gandasint. Og gantor, det er noe med Satan å gjøre, det er noe med mot Guds vilja. Det vil si at det er her til å leve Satan inn, her kommer gantoren, her kommer det ønta inn, det du gjerst opp hendt av maten. Du ikke vil akta gandasint. Her blir nemlig god, og Satan blanda over sammen. Du gjerst det, da du er avløyen, så gjerst du det som Satan vil, og det som du egna hjersta vil. Og så blanda du ganto på det som god skal gjøre. Men god er så renur, det skal bare være god. Og då sier han, jeg var sjølvrein, det vil si, jeg bestemmer selv hvorfor jeg møter at du er så god der. Hva er det? Det er at du skal avgodar. Det er akkurat det samme som er en avgodar du skal. Og en som vil gjøre vilja gods, nøkerlunta, eller en som vil gjøre, slett ikke vil gjøre vilja gods. Det var kort ur songboks. Det er en ganta sint, og det er at du skal avgodar. God ser dette som Saul har gjort, dette er en avgodar du skal, du først vekk fra året munnen. Og han sier også at jeg var husgodar. Og så sier han, at det fire, at du har vreka år herrans. Men Saul sier, jeg har ikke vreka. Jeg har bare gjort, hjelp deg å lytte sin. Nei. At det fire, du har vreka år herrans, har herren vreka til. Du skal ikke være konkur langkur. Sier du? Jeg kan ikke bruke det, Saul. Jeg har ongan chans å bruke en sånn person som fyrir imøte meg. Dette er metallig alvarsamt. Og då er det så viktig å lese Guds ord. Du vet alltid ofte at disse søver er så gamle. Jeg heter sundagsskola søver, kunne det relatera til okkom? Ja, det kunne. Det er viktig at vi vet hva ord Gud sier, og vi fyller ikke etter tog. Du hvis vi ikke gjør det, så dette vi nir at han er våg av å gjøre mennesker til vilda. Og åttan blunka vi, så ikke hettar, så utroligt, så viktigt att söka Guds suveränitet och i frälsningen. Jag hörde en man säga, tvärför han sagt i samtalsmöten. Han säger så att han sa, kära vänner, tack emot Jesus ut det. Gud kan frälsa det. Men hvis du inte vill, så kan Gud inte frälsa det så gärna som du vill. Han halar suveräniteten ner till en avgjord tjejne personer. Nu, jag vet väl att öma tryckva, öma vända vi, men det stadigvæk ett så rent verk. Och hette det som Saul har gjort, han har gjort upprörstor. Han har dyrskar avgodar. Og en løyare som ikke gjør det som Årgod sier, han er en avgodadyrskar. Han teker gant inn i samkomna. Og det er sånn at høymeren kommer inn, og Satan blanda tingene sammen. Dette er ometallig alvarsamt, til åkna suttja. At som han har gjort det. Så at det fyrir at du har vreka år herrens, hever herren vreka til, og du skal ikke være konkur langur. Men legg som helst til. Legg som helst til her, vers 24. Ta seg Saul i Samuel. Jeg har synda. Nu vil han gjerne innrømme at jeg har synda. Ja, jeg har synda. Tui jeg har bråte på herrens, og år tøyne. Men, hva er motivet? Men I øttais falskje, og etterløyga I tøyma. Det lukka mykje. Det lukka mykje. Det er ikke skilninger øttas falskje. Så en løyare må ikke øttas falskje. Han må øttas god møyre enn falskje. Og det er det som vi kunne taka vi okken her på. Hentan søvan viser okken at god skal han bruke okken, så må vi kvila I hans nøye, og hans fyrirgjeving, og hans verskje, men vi må øysne kvila I Guds suverenitet, det som Gud sier I sine åre, og da vi gjør det som han sier, så vil det bæra etter åre hans. Gud vil aldri blanda min vilja og sin vilja sammen. Vi må lære dette. Så det at, ja, men altså, folk leit rust av, og jeg gav etter til en som skilninger. Legg mest til. Nu er trykker more mulig å være Saul ikke en kristen eller en endurføtter. Det er som mener det. Men om han var en endurføtter, så ble han selv ikke vreka over som Guds baden. Men, legg mest lettere, han ble vreka over som løyeren, som kunne løye folk. Dette er ometallig alvarsamt. Kjenner vi Guds vilja? Kjenner vi, takker vi avgjør bare simpelthen, da vi ikke vite hva det er.
Ja, nekk folk gjør dette. De halda at de så kærløksfull, de så mild og de så bløy. De hugsa, ja, men hva vi kvinnon og annet, kan kvinnen ikke være den eldste? Spurning om kvinna kan være den eldste, han langt avgjør lengt åren, folk fer nere i Bibelen, det har langt finnes jeg at det er åretvist, hvis en kvinne ikke kan være den eldste. Og på samme måte også ved evangelien, ja, men evangeliet jo såleis, det om fri og det om glede, det ikke om synd og det ikke om døm. Altså, det dømer det fullstendig etter og skrøft, og så gjør det, og så fer det vujer ut i hesten, og tog det omettelig alvarsamt. Så vi søtter selv om han gjør det til seg, ja, jeg har synda, og jeg gjør dette for jeg vil mennesken til vildar, til akkurat det som gjør at han blir vrekket. Han kan ikke brukast. Men vi søtter også, at dette ikke en omvending og en jottan som han mener noe vi. Det legger mest til vers 25, så leser vi dette her. Da han er jottan sånn, så sier han, men fire gjør meg nå synd møyna, og kom atter vi mer, så jeg kan tilbya Herren. Sørst du? Legg mest han sier det på et. Det er nemlig at det som du skulle være gjøre, du skulle være tilbya Herren. Han sier, fire gjør meg synd møyna, og kom atter vi mer. Så kan jeg tilbya Herren. Sørst du, Samuel en profeter som öll falskene og i Israel visste å være en profeter. Det vil si at hvis Samuel ikke kommer ved Saul, så er godstyrskan ånga til nytt, og tog setter han treiter. Jeg kan ikke fære tilbya god hvis du kjørt vi. Hvor? Tog så ser falskje ikke at jeg får velvild fra ter. Så vi sier ikke bøyna veien øysen her at Saul vil ha velvild fra Samuel. Han vil bruke han som øyn, så falskje vil sier ikke ja, god taknas med. Han får ikke sjálfur sier, og gjør det sin synd som David sier, jeg har synd han, nei. Han sier til tre til vi, kom til vi, hvis du ikke kommer vi, men så godstyrskan ikke lære nytt. Og det jo bare skrøft. Vi må ha en godstyrskan, da vi dere øyne inn i kameren, da vi dere øssamøtl. Ikke bare for å vise det for folk. Og vi så ikke at øyne i vers 3, og legg mest til. Saul, nå det er 5 vers langt 9. Saul sverar, jeg har synda, men lat nu korsene hinnar eldste og falskje møynon og Israel, suttja at tu med. Kom atter vi mer, så skal det tilbe Herren godtøyna. Hva handler det om? Kom nu vi, så tar eldste kunne suttja at du med. Og så skal det komme at tilbe Herren. Her suttja vi at han fullkomligane av skøyvare løy. Han vreka Herren, og han bare gjort året parstvis rett, og tog blir han vreka av. Men dette her er være en henting som viser okkon, som god øyne sett ui her, nemlig for å vise okkon hva for en løyer ikke skal være. Og tog må vi sette denne spørningen. Hva for en løyer jeg? Hva for en løyer du? Det viktigste at en løyer til å kjenne Guds ord. Og en løyer som ikke kjenner Guds ord, årene var klart tja Salm, han rustet ikke etter dem, men hvis vi ikke kjenner det, så kunne vi ikke gjøre etter dem. Tog det så viktig at vi gjør 4 mindre av hæsen. Ja, vi kunne synda, ja, vi kunne gjøre feiler, men vi må ikke synda at det kommer til Guds frelse i atlan, maten som God har gjørst opp på. Så neste for skulle vi fære inn og ta for å tidsje etter David. Vi tar langt over inn i havet, det var sækos i han var ikke at han skal gjøre at han syndar, men vi får suttja Gusse David velja kvulti ui Guds allmått. Så måtte Herren velja sikna okkom. For en stor er bare navnskilt. Amen.